Acá se avienta el corte con Her. Y a ver si se avienta. Como le digo, stop. Grombjørn Stad som har fått tjenesten her. Men vi ser at det gjengte er i banen utenfor Sanna Jonsen Møstergård. Og så går det veldig fint her. Vi får den tempo, så er vi på 26 tonn. Det er guttene godt i gang her. Det er vel store sliper, og det er flere sliper her i Kvinnedal som har teten. Eller det er sånn en friidrettsutøveren. Det er vel Timo Helland som tar det her på 22.